Men dere, hva var det som skjedde på fotballbanen i dag? Fotball, det er jo et lagspill, og dere har lyst til å vinne denne avslutningsturneringen. Eller tar jeg feil? Vi kommer ikke til å vinne uansett. Hvorfor det? Fordi vi har jenter på laget. Du er så dum. Snørrunge. Uteligger. Drittsekk. Anja! Og to små hjerter. Han vil være sammen med deg. Jeg er sikker på det. Jeg trenger ingen kjæreste. Hva betyr onkologi? Hvorfor er det så rare? I dag så har skolen vår mottatt en veldig trist beskjed. Og det er at Anja har fått noe som heter leukemi. Hva med leirskolen da? Og skoleturneringen. Ja, vi er dritdårlige uten henne. Lover du å gjøre meg frisk? Jeg lover å prøve så godt jeg kan. Du må love meg. Sverg på barten din. Jeg kan det!